Ja, ok, mobilfri skole er faktisk bra. Ja, altså, jeg vet dette er en ganske så upopulær mening. Men sånn, grunnen til at jeg tror dette er en ganske så upopulær mening er siden de fleste ikke faktisk tar og søker rundt på nettet og faktisk tenker på hvorfor gjør skolen dette mot oss. Men så nå sånn at jeg faktisk har søkt på nettet og sendt på dem argumentene mot det og for det, så er det ganske så logisk for meg at det burde være sånn. Men først så har jeg lyst til å si hvilket klassetrinn jeg fikk det i da. Så i 8. og 9. klasse, da hadde vi ikke noe sånn mobilfri skole. Mens vi hadde jo selvfølgelig hørt om det at det er et par skoler som har det. Som barneskolen hadde jo det, mens ja, vi hadde ikke det. Ungdomsskolen var alt for kult til å ha det, så haha. Mens etter det første semesteret i 10. klasse, så da fikk vi plutselig en melding fra staten at vi kommer til å ha det. Så læreren sa jo det til oss alt det, og alle elevene var jo veldig skeptiske da. Og ja. Det var en helt forferdelig begynnelse, for å si det sånn. Ja, da hadde vi det et halvt år. Etter det halvåret da, å hoppe over til videregående skole, og da får vi selvfølgelig lov å bruke telefonene igjen, mens jeg har lyst til å ta og forklare hvorfor vi har det, og hvorfor det er bra. Så kommunen vår hadde lyst til å ha en liten eksperiment om hvordan det faktisk var. Ja, for å se om vi fikk mer fokus i timen, og om vi var litt mer sosialt på skolen da. Og ja, vi var begge en tingene. Først, hvordan var det i begynnelsen? I begynnelsen var det helt jævlig. Det kan jeg fortelle deg, det var banken meg så dårlig. Det sukte skitpølse å ikke ha telefon på skolen. Når vi var vant med å ha telefon på skolen i 2,5 år. Så ja, så det var sånn en avhengighet. Men som du kan tenke deg, så ble det selvfølgelig mye bedre over tida da. Vi var jo vant med å henge i en sånn liten sirkel av gutter eller jenter, bare, ja, en liten sånn her klubb. Og da når vi mistet telefonen, da var vi fortsatt i sirkelen, mens vi var bare sånn, hei, hvem er du? Hei, jeg har ikke sett deg før. God dagen. Ja. Og når vi ikke gjorde det, så tok vi bare og stirret i veggen, basically. Men så da vi ble mer vant med det, så klarte vi å utvikle litt sosiale evner. Så vi kunne faktisk snakke til andre medelever. Det var litt av en bakke å gå over, må jeg si det. Mens hvis skolen skal søren meg ta vekk telefonen vår, så burde de i hvert fall gi oss litt sånne her aktiviteter på skolen. Og ja, heldigvis, da fikk vi faktisk noen av de aktivitetene. Siden det året da fikk vi en sånn her calisthenic, altså kroppsvektpark, der hvor det er sånne her treningsapparater med sånne her pull-ups, og ja, folk sånne har lyst til å ta sånne her triks, og ja, ser jæklig kul ut. Så det var ganske gøy det da. Sånn, for folk som ikke likte å ta pull-ups og være, ja, sporty, da hadde de også sånn her hoppetau og alt det, for folk som liker hoppetau. Så det var egentlig bare de to hovedaktivitetene læreren tok og fikset for oss i friminuttene. Men selvfølgelig, når vi ble ferdige på skolen, når vi ble ferdige i 10. klasse, så bygde de en fotballbane rett utenfor skolen. Ok, men nå kommer vi faktisk til det som jeg synes er mest interessant. Og det er hvorfor gjorde skolen det her mot oss? Hvorfor gjorde de det mot oss? Og dette er noen av de argumentene kommunen brukte for å gjennomføre det her da. Ja, så for det første så var elever mer interessert i å sitte inne på telefonen sin på sosiale medier og spille spill som Clash of Clans. Tenk, Clash of Clans av alle ting. Så de hadde lyst til å gjøre det i stedet for å faktisk gå ut og leke og være, you know, human beings. Så de faktisk trengte å gå ut på dassen, så gikk de vanligvis med telefon, og da gikk de med telefon sånn, yay, jeg sjekker Snapchat. Oi, nude pics. Og da gikk de midt i andre folk. Så de gikk inn på dass med å ha telefon i handen og stirre på den, i stedet for å faktisk se rett frem. Så da var det ganske så vanlig at de faktisk tok og snakket inn i hverandre. Så det var ikke noe særlig populært på min skole da, at de faktisk tok og snakket inn i hverandre. Mens jeg kan se, jeg ser det for meg faktisk det skjedde. Selv om man må være ganske så opptatt med telefonen for å smekke i en person. Men sånn her, folkens, vi burde egentlig ta det ganske så alvorlig, siden avhengighet er egentlig ikke noe å tulle med. Og hvis vi setter oss opp til å bli avhengig av noe, på en tidlig alder, så da kan det være ganske så dårlig når vi faktisk vokser opp og blir avhengig av litt flere dårlige ting. Sånn alkohol, rus, og det er de to tingene jeg kom på da. Ja, jeg er smart. Og ja, da er det selvfølgelig den mest berømte tingen, å ta nakenbilder i dusjen. Du vet det har skjedd. Maybe you have done it. Maybe you have taken a naked picture of somebody else, or you have been taken a picture of. Og for dere med liten penis, så har dere vel ikke lyst til at jenter de skal vite at du har en penis på 5 cm. Så takk kommunen for at de tok og
ga deg en mobilfri skole. Oi, herregud altså. Hæ? Ok, hvis det var en ting som var idiotisk, er at vi fikk lov å ha telefonen med på skolen. Så lenge den er i lomma eller i ryggsekken. Så lenge vi bare ikke tar den opp. Så når vi faktisk trengte telefonen til å bruke en sånn kalkulator eller ja, for å søke på nettet, så fikk vi ikke lov til det en gang. Så det er egentlig ok for vi som gikk i 10. klasse, siden vi fikk en PC på skolen da. Men de som gikk i 9. og 8. de fikk ikke en PC. Så jeg måtte faktisk ta og lese gjennom hele boka bare for å få et svar. Og av 9 av 10 ganger så er svaret i boka feil, siden boka er jo selv om jeg er 25 år gammel. Ja, men du, jeg håper du likte denne videoen, siden jeg har faktisk sluttet denne videoen nå. Og jeg har faktisk tatt og begynt å ta YouTube litt mer seriøst, hvis du kan se det. Så jeg har faktisk tatt og skrive et helt Word-dokument på, eller en Word-side på PC-en min da, og sendt den over til iPad-en min. Sånn at jeg kan ta og ikke ha manus, men sånn ha et par stikkord her og der. Men så hvis du liker at jeg tar YouTube litt mer seriøst, så kan du ta og smekke den abonner-knappen. Hvis du har lyst til å holde på med magi, så kan du ta og smekke opp den der tommel opp-knappen. Siden den vil faktisk gå fra grå til blå. Og hvis det er ikke magi, så vet jeg ikke hva magi er. Hvis du da kan du ta og se på den fine videoen, du kan også abonnere på meg her. Og du kan ta og adde meg på Snapchat. På Snapchat da får du kule små oppdateringer. Så jeg vil anbefale å gjøre det. Ja, den er jo fortsatt her, så det er bare å smekke den en gang da. Kom an. Takk for at du så på. Nå ses vi i neste video. Adios.